litt, men nå har også endelig sola kommet, ikke bare til Nord-Norge, nei, ikke bare til Bodø, håper jeg, men også til Nord-Norge. Og det er klart, mange har det hektisk på jobb, men det å kunne snike seg ut i lunsjen for å ta en is, eller bare liksom det å droppe og lage middag og ta med seg ungene i parken etter skole og barnehage og ta en sånn utemiddag, det er noe sånn helt spesielt med det, som er veldig deilig. Men jeg tror også det er ganske mange som nå kjenner på en bekymring når vi har så varme perioder som vi har, også i Norge. Helt sånn praktisk så betyr det jo for eksempel at skogbrannfaren øker. Det er totalforbud mot å grille eller tenne sankthansbål, som mange pleier å gjøre neste helg. Og denne helgen så er det faktisk like varmt i Oslo som det er i Roma og i Barcelona. Snitttemperaturen, den har økt med nesten 3 grader bare i min levetid. Og over hele Norge så merker vi allerede konsekvensen av klimaendringer med høyere temperaturer, med færre snødager og med mer nedbør. Og for land lenger sør så tror jeg vi faktisk må si det at klimaendringene allerede har dramatiske konsekvenser. Tørke ødelegger avlinger. Flere skogbranner skaper store ødeleggelser og farlig varme for folk, for dyr og miljø. De menneskeskapte klimaendringene må stanses, og da må utslippene ned. Og likevel så sliter vi jo med å få flertall for en politikk som gjør nok med det. Og det ligger et veldig tungt ansvar på oss politikere. For vi må kutte utslipp, og så må vi også be folk om å legge om vanene sine. Debatten om klimapolitikk er nok til tider ganske teknisk, og jeg er også litt redd for at folk mister tillit og mister trua på at vi kan få ned utslippene raskere. Og jeg tenker da at lokalvalget, det er faktisk en veldig gyllen mulighet til å få folk med oss igjen. Og vi må gjøre det billigere og enklere for folk å velge miljøvennlig. Og da har det faktisk noen ting å si hvor mange venstrefolk det er som sitter i kommunestyret rundt omkring i hele landet etter valgdagen. Det betyr mer gjennomslag for klima i norske kommuner. Og folkens, det er ingen tvil om at med dagens regjering så trenger vi at kommunene tar et større ansvar. For samtidig som klimakrisen blir mer akutt, så svekker regjeringen klimatiltakene. Grønne klimasatsinger, sånn som for eksempel CO2-fangst og lagring på Klemetsrud, settes på pause nå på grunn av økte kostnader. Equinor har meldt at de utsetter den flytende havvindparken Trollvind. Og dette er jo ikke første gang, det er ikke noe nytt at vi ser at klimatiltak utsettes når budsjettene skal gå opp. Men klimakrisen kan faktisk ikke settes på vent lenger. Og alt for lenge så er det sånn at klimaendringene har kommet i skyggen av andre kriser. Og vi kan ikke akseptere den holdningen om at det alltid er noe som haster mer, og alltid er noe som er viktigere enn klima. Derfor så skal Venstre være partiet som alltid løfter klimakrisen. Vi er partiet som prioriterer det som er viktig. Og vi har løsningene. Og det er faktisk løsninger som betyr noen ting, ikke moralisme og ikke symbolpolitikk. Gjennom klimaavtalen som vi har inngått med EU, så er faktisk Norge juridisk forpliktet til å halvere utslippene våre innen 2030. Men så lenge denne regjeringen har sittet med makten, så har de ikke kommet med tiltak som vil ta oss i mål til å nå våre forpliktelser, de har kun svekket dem. Og jeg er redd for hva det gjør med folks tillit til klimapolitikken, og det kan gjøre det vanskeligere å få til de samfunnsendringene som vi trenger for å kutte utslipp. Folk må faktisk se at det skjer noen ting, for at de også skal være villige til å gjøre endringer i sine liv. Da Venstre satt i regjering, nå begynner det å føles farlig lenge siden, særlig på dette politikkområdet, så laget vi en omfattende klimaplan som viste oss skritt for skritt hvordan vi skulle nå Norges klimamål innen 2030. Det var første gangen at en regjering la fram en sånn plan som både viste
hvor hen vi skulle, men også hvordan vi skulle få det til. Og det viktige med å ha en sånn plan, det jo at det gjør klimapolitikken mer forståelig, og ikke minst mer forutsigbar, både for folk og for næringsliv. Man visste hvilke politiske tiltak som skulle komme på hvilket tidspunkt. Men sånn det dessverre ikke med dagens regjering. Det de gjør at de skrur opp ambisjonene på klimamål, men så skrur de ned ambisjonene når det kommer til tiltakene. Regjeringen har introdusert nye, mer ambisiøse klimamål, som de selv ikke vet hvordan vi skal forstå. Men verst av alt, de vet ikke hvordan de skal nås. Så hva egentlig status nå da? Ifølge SSB så gikk norske klimautslipp så vidt ned i fjor. Utslippene i det vi kaller for ikke-kvotepliktig sektor, jeg skal komme litt mer tilbake til det, de står helt stille. Faktisk så var de 1,4 millioner tonn høyere enn det klimaavtalen vår med EU krever at de skal være. Og siden vi da har bundet våre klimamål til EU, vi har inngått en avtale om at vi sammen skal redusere utslippene våre innen 2030. Det ganske smart. Sånn at når Norge ikke når målene våre, så får det faktisk konsekvenser. Og nå skylder vi EU 1,9 millioner tonn med utslippskutt. Det tilsvarer for eksempel utslippene fra 900 000 fossilbiler i løpet av et helt år. Jeg kunne ha brukt hele talen her på å fortsette å gå gjennom EUs klimapolitikk, EUs tre pilarer, for å liste opp de tiltakene som virkelig trengs for å få de store utslippskuttene i Norge. Og de er helt avgjørende. Det handler for eksempel om arealendringer, det handler om skogavtalen med EU, det handler om kvotemarkedet, det handler om CCS-anlegget på Klemetsrud, elbilpolitikk, fossil energi i industrien, mer fornybar energi og så videre. Det er et politisk ansvar å få gjennomført disse tiltakene, også dem som er vanskelig, og også dem som er upopulære. Og klimapolitikk er egentlig litt sånn paradoksal, for når jeg snakker med eksperter, så er de egentlig ganske tydelige. De sier at det som faktisk fungerer, og det som kutter utslipp, det er ofte teknisk og ikke nødvendigvis veldig populært. Og det som er populært, kutter egentlig ikke særlig utslipp, og er egentlig en avsporing. Og jeg tror nok at de sånn helt faktisk har rett. Men så synes jeg at de glemmer en ting oppi det her. For vi trenger også en klimapolitikk som gjør at vi får med oss folk. Fordi det å gjøre de endringene som skal til i samfunnet for å kutte i utslipp, det handler ikke bare om store strukturendringer, det handler også om oss. Om måten vi lever livene våre på. Og jeg tenker at vi må også huske på at vi må få med oss folk. De må gi oss støtte til å gjøre de store nødvendige endringene som skal til. Og det jo også lov til å fremme politikk som populær, så lenge du samtidig gjør alt det andre som strengt nødvendig og som veldig riktig å gjøre. Så jeg synes, folkens, altså Venstre ikke et parti som tar til ordet for mer populisme, men hvis det ett område jeg ønsker meg mer populisme, så det nettopp i klimapolitikken, fordi det det aller, aller viktigste vi holder på med, og vi må få med oss folk. Og det klart, altså vi som politikere, vi må dra det tyngste lasset. Det vi som må gjøre jobben med å endre samfunnet på den måten at vi får ned utslippene. Men vi vet at hvis vi skal lykkes, så vil det også kreve en god del av folk. Og noe av det viktigste for å virkelig få ned utslippene, det at nordmenn spiser mer i tråd med kostholdsrådene fra helsemyndighetene. Og de ber oss, ganske sånn kort oppsummert, om å spise mer frukt og grønt, grove kornprodukter, magre meieriprodukter og fisk, og mindre mettet fett, kjøtt, salt og sukker. Egentlig ikke så veldig kontroversielle ting. Jeg tror alle som har prøvd å ta av en kilo eller to, for eksempel, har lest disse rådene mange ganger før. Det egentlig ganske sånn vanlig, sunt kosthold. Det bra for helsa vår, men det også veldig bra for klimaet. Hvis alle i Norge hadde spist i tråd med kostholdsrådene, så ville det gitt utslippskutt på 4,5 millioner tonn CO2 i Norge. Det et ganske svært tall. Men regjeringen, de nekter faktisk å legge dagens kostholdsråd til grunn for landbrukspolitikken.
Landbruksministeren kjemper faktisk aktivt mot sin egen helseminister. Og hva gjør da klimaministeren? Han sier egentlig ikke et ord om han støtter en omlegging av matpolitikken som både vil kutte utslipp og som vil gi bedre folkehelse. Så han prioriterer egentlig husfred med Senterpartiet framfor at vi skal nå Norges klimamål. Og jeg tror det ingen i denne salen som overrasket over at Senterpartiet ganske sånn unyansert og kunnskapsløs i en debatt om kjøtt og om klimapolitikk. Og det må de for så vidt bare holde på med i sitt eget parti. Men problemet da for oss og for klimaet det at de faktisk styrer landet, og at Arbeiderpartiet lar dem få alt for stort gjennomslag på dette politikkområdet. Og jeg tror også mange i Venstre satt sin lit til SV da, som støtteparti, om å for eksempel bruke landbruksoppgjøret som en anledning til å ta grønt ansvar. Men det gjorde de ikke. Og det er ganske tydelig for meg at for SV så er rød styring viktigere enn grønn omstilling, også i landbrukspolitikken. Det trengs en mye sterkere sammenheng mellom klima, natur, folkehelse, distriktspolitikk og landbrukspolitikk. Norske bønder og hele det norske samfunnet trenger å få tydelig beskjed om hvor kursen i landbrukspolitikken skal gå. Jeg tror at folk ønsker å gå i den retningen hvis de får en klar beskjed. Og det er mange som gjør det og som prøver på det. I Moss så har driftige gründere startet en bedrift som heter for Onna Greens. De dyrker store mengder salat og urter av fantastisk kvalitet på en ny måte. Dette er sunn norsk mat til folk flest, som vi lager for lite av i Norge i dag. Stiller regjeringen opp for en bedrift som Onna Greens? Nei. Det var Venstre som måtte rydde opp og sikre at Onna Greens kom inn under regjeringens strømstøtteordning, for eksempel. De og andre grønne gründere i landbruket de får ingen beskjed fra regjeringen om hvor kursen i landbrukspolitikken skal gå. Tvert imot så får de da lese i VG at vi har en landbruksminister som mener at middag uten kjøtt er ingen middag. Sånn kan vi faktisk ikke ha det. I Venstres grønne framtidssamfunn så skal ikke norsk landbrukspolitikk stå på siden av klimapolitikken, folkehelsepolitikken og naturpolitikken, men være en del av den. Regjeringen og SV svikter rett og slett i mat- og landbrukspolitikken, og det har vi ikke tid til. Vi må framover. Så hva kan vi gjøre da, utover selvsagt å oppfordre folk til å spise mer sunt? Et stikkord som jeg vil at alle dere som nå stiller til lokalvalg må ta med dere, er innkjøpsmakt. Ifølge Riksrevisjonens rapport fra i fjor, så bruker ikke det offentlige sin innkjøpsmakt nok for å nå klima- og miljømål. Det er et stort potensial både i staten og i norske kommuner til å etterspørre mer klimavennlig mat i kommunale innkjøp. Jeg vet at det er mange kommuner som er opptatt av det allerede i dag. I Kristiansand for eksempel så har de vedtatt at de skal bli den beste byen i Norge på å ikke kaste mat. Jeg håper jo at mange har lyst til å ta den konkurransen med Kristiansand og ikke bare la dem seile inn til en alt for enkel seier på det. Og så vet jeg at Fredrikstad har jobbet i mange år med å legge om til mer klimavennlige menyer i alt som det kommunen bestemmer over. Indre Fosen har innført klimasmart skolemat. Og alt dette er det fullt mulig å gjøre, og det er også mulig å gjøre det uten å fremme polariserende symbolpolitikk som bare sender alle ned i skyttegravene. Og den viktigste rollen for venstrefolk i kommunene er å gjøre det som faktisk funker. Og det her handler jo om å gjøre det billigere og enklere for folk å velge sunn og miljøvennlig mat. Det er jo en ny hverdag for ganske mange nå. En hverdag med dårligere råd og med mer uro i verden. Og da mistenker jeg også at det er sånn at klimasmarte valg ikke nødvendigvis er det som kommer øverst på lista di når du gjør valg i hverdagen. Hvis du har et trangt månedsbudsjett, du skal tenke nøye gjennom hva du skal bruke pengene dine på, så er det ikke sikkert klimahensyn er det som står aller øverst. Men jeg tror jo også at når vi da lever i tid der flere må tenke nøyere gjennom hva de bruker pengene på, så har vi også en veldig god mulighet til å faktisk belønne folk. Vi vet at økonomiske insentiver funker, det vi ofte kaller for gulrøtter.
kanskje funker det faktisk enda bedre nå, når ting blir stadig dyrere og folk må tenke nøyere over hvordan de bruker pengene sine. Norske husholdninger de hadde i snitt 18 000 kroner mindre å rutte med i fjor. Og de aller fleste merker faktisk det ganske godt. Og det dem som har minst som kjenner det aller mest. Og prisene, de fortsetter å øke. Og det samme gjelder rentene. Og det klart at midt i det her, så kan klimakrisen virke ganske langt unna. For det viktigste er hvordan du får pengene til å vare ut måneden. Vi må bli flinkere til å vise frem det at god klimapolitikk også kan være bra for folks lommebok, også i den nye hverdagen. Det må rett og slett bli billigere å velge grønt for folk. Og det beste eksempelet vi har på det, det er jo elbilpolitikken. Jeg mener det er egentlig en av Norges fremste innovasjoner innenfor klimapolitikken. Gjennom at vi over lang, lang tid har hatt lave avgifter og andre fordeler, så gjorde vi elbil til et naturlig valg for mange. Du trenger ikke være idealist for å kjøpe en elbil, du må rett og slett bare være økonomisk realist. Og det her har jo ikke bare ført at mange i Norge har elbil, men det har også bidratt til en utvikling av elbiler, som gjør at snart så trenger vi kanskje ikke økonomiske fordeler. De er snart konkurransedyktige uten hjelp, men vi må selvsagt holde på godene så lenge de trengs. Så kan ikke vi da, i tillegg til å eksportere denne innovasjonen, også lære av den selv? Vi har gjort det billigere for folk å kjøpe elbil. Kan vi bruke den samme logikken på andre områder? En utfordring vi har i Norge, det er å få flere til å sykle. Det er bra for helsa at vi gjør det, det er bra for nærmiljøet, og det er bra for klimaet. Mange kommuner har over mange år hatt offensive sykkelplaner, brukt store ressurser på å bygge ut bedre infrastruktur, men likevel så ser vi ikke at vi får de store endringene i folks adferd. En av grunnene er jo at det ikke er paddeflatt overalt. Det er også ganske store avstander for mange. Og den åpenbare løsningen da, det er selvsagt elsykkel. Selv så ble jeg helfrelst elsykkelentusiast i 2017. Da hadde vi to barn i to ulike barnehager i to ulike bydeler i Oslo. Og den eneste måten å få hverdagen til å gå opp, det var rett og slett å sykle med en sånn sykkelvogn for å greie å hente og levere til riktig tidspunkt. Problemet var, skal si at jeg vet ikke om det var min form eller om det var infrastruktur, men jeg hadde en veldig bratt bakke som jeg må sykle på vei hjem. Og det å sykle opp en bratt bakke med to unger bak i sykkelvogn, det er ganske tungt. Så den eneste løsningen som jeg fant på min sånn hverdagsutfordring, det var rett og slett å kjøpe en elsykkel. Det kostet meg 30 000, men for min del så var det veldig vel anvendte penger, og jeg har egentlig aldri sett meg tilbake siden den tid. Men det er ikke noen tvil om at det er en ganske stor sum for mange, kanskje særlig nå. Og derfor så vil jeg og Venstre at vi skal få et midlertidig momsfritak på elsykkel. Det betyr 25% avslag når du kjøper elsykkel, akkurat sånn som vi har gjort på elbiler, som har funket skikkelig, skikkelig bra. Vi ser for oss at en sånn ordning kan være tidsavgrenset. Målet må være å få mange nok til å endre vaner på kort tid, til å gå foran, til å stimulere et marked og til å inspirere andre. Og så kan jeg love deg at alle som lar seg lokke av en litt lavere pris, vil oppleve at de får bedre helse, de får veldig mye frisk luft, og så får vi lavere klimagassutslipp. Og hvis du kombinerer det her med å kutte i prisene på kollektiv, da, det finnes jo også andre grunner til å ikke sykle, for eksempel dårlig vær eller sånne ting. Venstre går jo til valg på å kutte prisen på månedskort. Mange andre steder så går vi også til valg på å få et bedre kollektivtilbud. Så kan det her faktisk virkelig få effekt på utslippene. Det handler om å gjøre det enkelt for folk og billig for folk å delta i klimadugnaden. Ikke bare for dem med god råd, men for absolutt alle. Og vi vet jo det at folk kjøper mer av det som er billig. Så da er jo også en ganske åpenbar løsning for oss å se på hvordan vi kan greie å gjøre klimavennlig mat billigere enn i dag. I Venstre så har vi veldig lenge ment at vi burde gjøre som en matkjede som jeg ikke trenger å navngi her og nå, men det å fjerne momsen på frukt, grønt og økologisk mat.
Og det ikke bare dobbelt bra, det faktisk trippelt bra. For det bra for klimaet, det bra for helsa, og så det da også bra for lommeboka. Så hva det egentlig vi venter på? Det vi spiser, måten vi reiser på, det blant de viktigste kildene til utslipp fra oss som enkeltpersoner. Og jeg helt overbevist om at veldig mange ønsker å ta grønnere valg hvis vi bare gjør det litt enklere for dem. Den tredje store utfordringen som virkelig griper inn i folks hverdagsliv, det at vi nordmenn kaster og bruker vanvittig mye klær og produkter i løpet av året. Og dette heller ikke noe som bare handler om en enkeltpersons enkelte valg i hverdagen. Levetiden for mange av de tingene vi kjøper har blitt kortere. Det lagt opp til at det skal bare brukes og kastes. Veldig mange ting går i stykker alt for raskt, kan ikke gjenbrukes, repareres eller resirkuleres, og veldig mye laget for engangsbruk. Da må vi stille krav slik at vi endrer måten vi produserer og forbruker varer på. Det må bli enklere å gjenbruke og reparere klær og andre produkter. Men dette jo veldig mye nasjonal politikk. Hva det da man kan gjøre lokalt som en lokalpolitiker i en kommune? Et veldig godt eksempel om igjen. Det Norges største senter for brukthandel, og det ligger på Slemmestad i Asker. De åpnet i fjor. Jeg har vært der, det samme har 10.000 mer av andre, og de har kjøpt alt fra barneleker til ski, blomsterpotter og klær. Og et sånt gjenbrukssenter gjør det enklere for folk både å levere brukte ting, det inspirerer flere til å levere, og også på å kjøpe det. Så det bra for lommeboka, og det bra for miljøet. Og her må vi jo ta med da, at de som tok initiativ til dette jo Venstre og vår første kandidat, Elisabeth Holter Skøyen, som sørget for at dette kunne bli realitet. Og nå ser vi resultatet av god gammeldags Venstre-politikk. Det å legge til rette for at folk gjør grønne valg, det funker faktisk. Og dette kan gjennomføres i alle kommuner over hele landet. Men for å lykkes med dette, så trenger vi ikke bare politikere som gjør noe, og vi trenger ikke bare at folk gjør noe i sin egen hverdag. Vi trenger også bedrifter som utvikler og som drifter disse grønne løsningene. Og det kan jo være alt fra elsykkelselgeren eller klesreparatøren, eller for den saks skyld Finn.no eller Tice, som gjør det enklere for alle oss som liker å spare miljøet og spare penger. Og for oss i Venstre så betyr næringspolitikk å gi folk muligheter til å utvikle nye ideer og skape en jobb til seg selv og kanskje noen til. Og det skal lønne seg i Norge å satse på grønn innovasjon, på nye ideer og på ny norsk verdiskaping. Men regjeringen fører en uforutsigbar skattepolitikk som gjør det stadig vanskeligere å bygge det nye Norge. Et eksempel. På Midtun i Bergen så står det en fabrikk. Og i dette lokalet så det små roboter som kjører fra område til område. De leverer fra seg produksjonsmateriale til andre større roboter. Og de har stablet sammen materialer som til slutt blir et batteri. Og det et ganske viktig batteri. Rundt halvparten av alle skip i verden som bruker batteri, får det fra akkurat denne fabrikken. Den eies av Corvus Energy. De lager batterier og brenselceller av hydrogen til skip, med et langsiktig mål om å senke utslippene i maritim industri til null. Rundt 3% av utslippene i verden kommer fra skipsfart. Det er en ganske stor andel. Og en fabrikk på Midtun er derfor en del av verdens klimaløsning. Og Corvus, de ser jo at potensialet her stort, de ønsker å utvide, og de har planer om en ny fabrikk i Bjørnafjorden på Vestlandet. Men nå har de fått et problem. De har skapt over 100 arbeidsplasser de siste årene, og regjeringen med SV har innført en økt arbeidsgiveravgift som særlig rammer bedrifter som Corvus, som har mange ansatte med høy kompetanse, høy utdanning og dermed også høy lønn. Så får deg disse ingeniørene eller teknologene som allerede i dag jobber på Corvus og som de trenger flere av. De har jo fått masse erfaring, masse kompetanse gjennom karrieren og har lyst til å bidra til å løse klimakrisen gjennom å jobbe på et sånt sted. Men de bedriftene som de da ønsker å jobbe for i Norge, de sliter på grunn av regjeringens nye avgift. Og regjeringen kan egentlig ikke gi noe svar på hvorfor de en gang har innført denne avgiften.
Så det som har skjedd da, at Corvus nå har varslet at de skal etablere sin neste fabrikk i USA, og ikke i Bjørnafjorden. Hovedgrunnen USAs Inflation Reduction Act. Men de ekstra avgiftene fra regjeringen hjelper åpenbart ikke på investeringsviljen. Så i stedet for å bruke budsjettene sine på å utvikle ny teknologi for å kutte utslipp raskere, så må altså næringslivet de må bruke pengene sine på å finansiere valgløftene til SV og til regjeringspartiet. Støre, Vedum og Bergstøs oppskrift for bedriftene skatt først, og så spør vi etterpå hvordan det går. Et annet eksempel Isola Solar i Porsgrunn. De spesialister på solcelleanlegg som laget for norske bygg og for et norsk klima. De leverer til næringsbygg og til industri. Og vi vet at hvis vi får veldig mange flere solceller på norske tak, så kan vi frigjøre veldig mye kraft på en relativt ukontroversiell måte. Altså klimapolitikk som funker og som populær, kan egentlig bli bedre. Men også Isola rammes av regjeringens økte skatter og avgifter. Det skaper usikkerhet for dem, og det hemmer investeringer. Eller teknologibedriften Inventa, som har levert sensorer til Mars-roveren. De lager hjelpemidler for eldre, og de jobber med bærekraftsteknologi. De siste årene så har de vokst kraftig, og de har kontorer nå i 7 byer og rundt 170 ansatte. De vil gjerne ansette flere folk, men den økte arbeidsgiveravgiften gjør dette vanskelig for dem. Så tenk det, Inventa har altså greid å lande på Mars, men nå står Trygve Slagsvold Vedum til hinder for nye innovasjoner. Kjære landstyre, dere fikk kanskje med dere at vi var med på et forlik for noen uker siden om den populært kalt lakseskatten, også grunnrenteskatt på havbruk. Vi tok ansvar. Vi var med å sørge for at vi greide å senke skattesatsen med 10 prosentpoeng, og så fiksa vi også flere miljøkrav til næringen. SV de ville ha nesten dobbelt så høy skattesats som det vi har fått til, og vi vet at de hadde flertall med regjeringen. Men vi fikk så store gjennomslag at SV endte opp med å forlate forhandlingsrommet. I krevende økonomiske tider så må også vi gjøre prioriteringer. Og gjennom å gå inn for en moderat grunnrente for havbruk, så får vi også handlingsrom til å finansiere skatteletter til norske bedrifter over hele landet. Det det stort behov for. Som for eksempel å fjerne den helt meningsløse ekstra arbeidsavgiften for inntekter over 750 000, og også for å redusere den særnorske skatten på det norske eierskapet. Vi kan også få tilbake at ansatte skal ha skattefri fordel ved kjøp av aksjer i egen bedrift, som vi vet veldig viktig for mange, særlig for oppstartsbedrifter. Ja, vi kan rett og slett gi litt pusterom og litt framtidstro til et næringsliv som har blitt presset knallhardt i 2 rødgrønne år. SV har allerede lovet at de vil slåss for å øke skattene i neste års budsjett. Venstre må være tydelig på at vi vil slåss for å senke skattene og gi næringslivet det pusterommet de trenger. Og jeg gleder meg til vi da i morgen skal ha en debatt om næringsliv og skattepolitikk, som jeg håper kan bidra til å tydeliggjøre hva vi faktisk mener, og gi oss en veldig offensiv og god plass i den debatten. Og jeg har også lyst til å si det da, at de partiene som sier helt nei til all form for grunnrenteskatt på havbruk, de sier også samtidig at de prioriterer fremover å bruke de store pengene på de største oppdrettskonsernene i Norge. Venstre, vi vil bruke pengene på å redusere skattetrykket for hele næringslivet. Det også bra for havbruksnæringen, men det særlig bra for de små og for de nye bedriftene. Og de siste månedene så har jeg og Alfred og mange andre i stortingsgruppa hatt mange møter med gründere og småbedrifter. Og deres tilbakemelding helt unison. Formueskatten og arbeidsgiveravgiften må ned. Og det mange nok parti i norsk politikk som har stor omsorg for de store bedriftene. Vi i Venstre vi vet at det som bra for de små, også bra for de store. Derfor så bryr vi oss mest om de små.
Strømprisene er heldigvis lav nå. Men etter hvert så vet vi at de kommer til å bli høyere igjen. Og da vil staten tjene seg rik gjennom folks strømregning. Men i stedet for å gripe inn i strømmarkedet, sånn som enkelte partier vil gjøre, så vil vi gjøre det billigere og enklere å spare strøm. Og det er en gyllen mulighet nå, med de økte priserne som vi har sett. Aldri før har folk satt og ført med på alskens apper og sånn, på hvor mye de betaler akkurat her og nå for å bruke strøm. Aldri har bevisstheten rundt tiltak i hjemmet som kan bidra å få ned strømforbruket vært høyere. Det er en fantastisk mulighet som vi er nødt til å gripe. Her har vi latt oss inspirere av Sverige. Det de har er noe som de kaller for et grønt teknikkfradrag. Og det betyr at hvis du for eksempel investerer i en varmepumpe eller i solceller på taket, så får du et fradrag fra staten direkte på regningen som du får på akkurat den installasjonen. Og vi ønsker å få til det samme i Norge. Derfor så vil Venstre ha grønn skattelette for huset ditt. Da blir regningen i nettbanken redusert allerede lenge før du får den. Det er synlig, det er tydelig for folk, og det er tydelig belønning for å gjøre noe som er bra for lommeboka di, men også for klimaet. Jeg tror at vi, ja, det synes jeg er verdt å klappe for. For nesten nøyaktig et år siden, så sa statsministeren og næringsministeren at Norge skal bli en grønn industrikjempe. Er det noen som husker det? De la frem en veldig lang liste på 100 tiltak som skulle styrke norsk grønn industri over hele landet. Så hvor står vi egentlig nå da, ett år etterpå? Vel, fasit er at det ene store industriprosjektet etter det andre avlyses eller utsettes. Equinor kansellerer Trollvind, mens regjeringen bare tvinner tommlene sine og ser på. Klemetsrud utsettes uten at hverken regjering eller byråd løfter en finger for å forhindre det. Og andre industriaktører, som nevnte Corvus Energi, har de siste ukene varslet at de vil flagge ut av Norge. Så regjeringens aktive næringspolitikk har jo ikke fungert. Den grønne kjempen er i knestående. Så hva er da regjeringens plan B? Vel, jeg tror at det Norge trenger nå, det er ikke nødvendigvis en 3-4 grønne industrikjemper. Det vi trenger, det er hundrevis og tusenvis av grønne arbeidsmaur. Det er de mange små og nye bedriftene som vi skal leve av i den grønne fremtiden. I et mangfold av bransjer og av næringer over hele landet. Sånn som Anna Greens som er nevnt i Moss, eller Larveriet på Voss som vi besøkte tidligere uka her, eller Isola i Porsgrunn. Det bidrar til arbeidsplasser, det bidrar til grønn innovasjon, det er bra for norsk næringsliv, det er bra for folks økonomi, og det er bra for klimaet. Og det er dem her som skaper den nye fremtiden. Og det er dem regjeringen ikke bryr seg om. For det er dem som sliter aller mest når vi øker arbeidsgiveravgiften, når vi øker formuesskatten, når opsjonsordningene blir dårligere, når vi stenger dørene til verden med nei til utenlandsstudenter og nei til gründervisum, og når vi får en stadig mindre fleksibel arbeidsgiverpolitikk. I USA så lokker Joe Biden til seg grønne prosjekter med milliarder av dollar fra Inflation Reduction Act. Hva gjør Norge? Vel, her lokker Jonas Gahr Støre med økt arbeidsgiveravgift, økt formuesskatt, økt utbytteskatt og SV som budsjettpartner. Kanskje ikke så rart å skjønne at mange bedrifter velge andre land enn Norge når de skal gjøre sine investeringer. Men så er det en ting regjeringen tenkte at det kan vi godt kaste penger på. Og det er havvindprosjekter som kunne vært veldig mye billigere. Og i tid der alt blir dyrere og der vi burde prioritert knallhardt, så skal de altså bruke 23 milliarder i subsidier på det som kalles for Sørlige Nordsjø 2. Altså det her prosjektet det er et kjempeviktig prosjekt. Og Venstre er veldig ivrig på å få bygd det ut. Det er helt nødvendig. Men regjeringen har valgt helt feil løsning for utbygging. Og hvis de hadde lyttet til selskapene, og ikke bare til Senterpartiet,
Så hadde de åpnet for å bygge ut større areal, og de hadde brukt hybridkabler. Og det ville gjøre prosjektet mye, mye billigere, og da kan de heller bruke pengene på teknologi og på klimakutt, i stedet for å legge avgifter på teknologibedrifter og kutte klimatiltak. Med disse pengene, med 23 milliarder, tenk hva det vi kunne fått til da. Vi kunne åpenbart ha finansiert CCS-prosjektet på Klemetsrud. Vi kunne gitt støtte til batterifabrikker som vil flagge ut. Vi kunne økt støtten til solenergi. Vi kunne stanset kuttene for elbiler og for elvarebiler. Vi kunne satsa mer på enøk til privatpersoner. Og vi kunne gjort klimasatsordninger som stimulerer kommunene til å gjøre klimatiltak mye, mye bedre. Så i stedet for å bruke de 23 milliardene på å subsidiere moden havvindteknologi i Nordsjøen, så må de sårt tiltrengte pengene brukes på prosjekter som bidrar til teknologiutvikling og til reduserte kostnader. Sånn det neste store havvindprosjektet Utsira Nord, som skal ha flytende havvindmøller. Så derfor så vil vi i dag forplikte oss til at vi skal støtte teknologiutvikling til grønne, banebrytende industriprosjekter med den samme summen som regjeringen vil bruke på sin unødvendige havvindsatsing. Krone for krone. Så til sammen 23 milliarder kroner til en konkurransebasert ordning der de beste og viktigste prosjektene vinner. Hvis CCS på Klemetsrud fell, så når ikke Oslo klimamålene sine, og da når ikke Norge klimamålene våre. Da Støre ble statsminister, så var hans løfte til barnebarna at på hans vakt så skulle klimautslippene ned. Og jeg regner med at han da ikke tenkte på 0,5 tonn i året, men at man faktisk skulle nå de målene som Norge har forpliktet oss til. Og da holder det faktisk ikke å bare stå passivt og se på at de grønne prosjektene ryker. Det er et sånt ordtak som sier «Du kan ikke krysse havet ved å bare stå og stirre på vannet». Og nå synes jeg regjeringen stirrer i overkant mye på vannet. Og da, folkens, hva er det vi da skal gjøre? Nei, da er det vel vi som må brette opp ermene igjen, da. Og gjennomføre politikk som funker i praksis. Og min appell til dere, det er at dere må være med og gjøre dette kommunevalget til et klimavalg. Og det å vise frem at god klimapolitikk, den kan være lokalt initiert, og den er bra for folk, både for helsa deres, for lommeboka deres, og ikke minst for miljøet. Men så er det selvsagt en masse andre utfordringer som dere også skal gå til valg på at dere skal ordne opp i. Og jeg vet ikke helt hvordan det er med dere, men jeg må bare si det at jeg gleder meg faktisk til de neste månedene med valgkamp. Og grunnen til at jeg gjør det, det er fordi at jeg mener at vi har et ordentlig godt utgangspunkt for å gjøre et skikkelig bra kommunevalg. Det er flere velgere som kan stemme på Venstre nå enn det var ved sist kommunevalg. Det er en veldig bra ting. Det er ingen tvil om at det er flere lokallag som er i ferd med å komme veldig godt i gang med valgkamp. Og vi har dyktige kandidater som har vært på skolering og som har blitt inspirert og som har vist frem at de er skikkelig gode de siste ukene. Jeg har vært veldig heldig å reise rundt til alle landets fylker, og da tror jeg til og med Senterpartiet vil ha godkjent at det er alle landets fylker, for jeg tror jeg har vært i alle de opprinnelige fylkene før 2019, og ser at det er veldig mye bra som foregår, og at vi har utrolig dyktige folk. Så hver gang jeg kommer fra en sånn reise, så er jeg sliten, men jeg legger meg alltid med et smil om munnen, for det er veldig morsomt å se. Og hvis du ser på målingene, så vil vi kanskje oppsummeringen være at vi ligger greit an. Vi ligger ikke fantastisk an, men vi ligger greit an. Og så vet vi har den tryggheten at vi er i stand til å løfte oss i løpet av valgkampen når vi er på vårt beste. Det har vi gjort før. I 2011 så fikk vi 6,3 som landsgjennomsnitt på valgnatta. Det var et veldig sterkt valg. Situasjonen nå er at vi faktisk ligger litt høyere på målingene i juni enn det vi gjorde i 2011. Det betyr ikke at vi kan lene oss tilbake og tenke at 6,3 det er noe som bare kommer av seg selv. Men det betyr at vi må ha en selvtillit på at det er mulig.
Og nylig så trakk også kampanjens valgkampjury fram Venstre som en av sine to valgkampfavoritter. Og det de sa var at Venstre virket samlet, og vi virket klar til kamp. Og det kan jeg virkelig skrive under på, det er akkurat det samme inntrykket jeg har. Og det er fordi at vi har de beste folkene, og vi har den beste politikken. Og nå er tida inne for å vise fram til alle dem som da enda ikke har skjønt det av en eller annen uforståelig grunn. På telefonen min så har jeg en sånn app som heter Big Days. Hvis du ikke har det, så vil jeg anbefale å installere den eller noe lignende. Der står det hvor mange dager du har igjen til store events. Og akkurat i dag så sjekker jeg, så er det 86 dager igjen til 11. september, selve valgdagen. Og så må vi trekke ifra litt ferie, for dere skal få lov å ha litt ferie. Det er helt greit, det skal jeg også ha. Så er det kanskje noen helgedager her og der som forsvinner. Så det er ikke mer enn tida av veien, folkens. Det er liksom bare å stå på. Og vi vet jo det, at da må vi være dem som står på stand da, når de andre har gått hjem. Eller som kommer tidligst på morgenen, før de andre har kommet i gang. Vær de siste som går i seng. Det visste dere jo i natt at det er dere ganske gode på. Så bra. Og jeg både håper og tror at når jeg står der på valgnatta, så kan jeg oppsummere at vi fortsatt er best på den korte valgkampen av alle partier. Vi har de siste valgene alltid greid å løfte oss på oppløpssida. Og altså, ikke for å dra noen sånne billige metaforer, men i norsk skidrett så har vi sprinten til Northug, og vi har Klæborke, og som trønder så er jeg selvsagt veldig stolt av dem. Men i norsk politikk, folkens, der har vi Venstre-spurten. Og den er veldig mye mer imponerende, og ikke minst så er den veldig mye mer viktig. Og jeg tenkte før jeg avslutter så skal jeg dele liksom min lille historie da, som jeg synes illustrerer denne spurten best. Og jeg håper at dere, hvis dere har hatt liksom en tung dag eller kjenner det litt vanskelig å komme i gang etter ferien, har en sånn historie og en følelse som dere kan ty til for å mobilisere krefter, for det funker i hvert fall på meg. I valgkampen i 2021, så var noe av det siste jeg gjorde, var å komme hit til Bodø. For det skulle være partilederdebatt den siste fredagen. Og jeg må innrømme da, selv om jeg ikke tør å si det høyt da, at jeg var litt nervøs før den debatten. Det hadde ikke gått sånn kjempebra på de to debattene før det, i TV 2. Så jeg var litt sånn, ok, litt spent på hvordan dette skulle gå. Så vi brukte jo hele dagen, satt og preppet og forberedte oss. Og så, da vi skulle ha en liten pause, og før debatten startet, så gikk vi litt ut her i gata i Bodø. Og hva var det som møtte meg da? En helt fantastisk gjeng, jeg vet ikke hvor mange var dere i dag. Ja, det føltes i hvert fall sånn, som sto her med Venstre t-skjorta og buttons og flagg, og var så glad for å se meg, og som heier på meg, og som ga meg liksom den energien inn. Og de var jo også til stede som publikum i selve debatten. Så jeg husker også, når jeg gikk over scenegulvet, så tok jeg liksom et lite sånn blikk, og så den gjengen der som satt der, kjempeivrig, og jeg visste at jeg hadde dem i ryggen. Og da gikk også den debatten veldig bra. Men så, etter det, så ble det jo en sen kveld, feiret at vi var ferdige, kom oss heldigvis i seng, og skulle tidlig på neste dag fly tilbake til Oslo for å ha liksom siste innspurt med valgkampmobilisering. Og det er klart, noen ganger så er det jo litt vanskelig å få ut folk. Dere vet jo, vi får jo liksom aldri nok folk. Og akkurat den lørdagen her, som en sånn ekstra lite hinder da, så var det den første lørdagen det skikkelig bøtta ned i Oslo. Det pøsregnet, rett og slett. Så jeg måtte for første gang ta på den grønne, klamme regnjakken, og var ganske sånn trøtt, og ble kjørt bort til Sagene. Og ble også der møtt av det som føltes som 30 entusiastiske folk. Det var så mange at vi må liksom jage dem bort fra standen, for jeg tror vi skremte bort folk, og sørg for å spre dem liksom i hele bydelen rundt omkring. Og det var akkurat den følelsen jeg bare dro fra stand til stand i byen, og det var 20-30 folk som var entusiastiske og gira. Noe av det siste som stod på mitt program da, det var å ta et bilde sammen med Frogner Venstre på Rådhusplassen. Og det var også 30 stykker, jeg overdriver ikke. Og det var sånn klokka 4 på ettermiddagen, og de var jo helt sånn gjennombløt, de hadde vært ut hele dagen. Og etter vi hadde tatt det bildet, så liksom skulle jeg jo liksom, liksom avslutning og spørre, ja, hva skal dere i kveld da? Er det noen som skal ha noe hyggelig? Nei, så de på hverandre, nei, det blir vel dørbank da. Og så tenkte jeg, ok, da kan jeg ikke dra hjem heller. Så jeg håper ingen pådro seg en sånn forkjølelse da. Men der og da, så var jeg
hvert fall 99,9% sikker på at den der sperregrensa, den trengte ikke å være så veldig redd for. Fordi det er det her som betyr noen ting i valgkamp. Og så, selv om jeg gjør det dårlig på en partilederdebatt, det at dere er ut, og det at folk er ut og snakker med folk og viser frem venstrepolitikk. Vi vet at politikken vår er så bra at hvis vi bare får snakket med mange nok folk, så vil også flere stemme på oss. Så jeg håper dere vil være med på venstrespurten nok en gang. Sommeren brukes til hvile, restitusjon og så tilbake i fullt gir. For det er dere som skal ta oss i mål. Tusen takk for meg. Tusen takk for nok en inspirerende og fantastisk god tale. Og så er jeg helt sikker på at det blir aldri mer en dårlig partileder-debatt, for det er ikke så lett å gjøre.